selv i sengen min. Å nei! Starter det en tidsmaskin? Prøv å sove. Kom Bernt, spenn deg fast, la oss fly av sted. Ut på eventyr, hver gang sengen begynner å riste. Er det ingen tid å miste? Det er litt rart. Det er verdens beste reise. Yeah! Ut på eventyr, kom på tur med Bernt og Erling. Du kan bli med som vår lærling. Bli med oss på ny.